Jeg glad for at dere har hytta her. Da har jeg et fint utgangspunkt, så nå har jeg juksa til meg 4 timer, føler jeg. Og kort vei igjen til Bodø bare, så takk for meg nå. Det var veldig fint. Takk. Bra. Ses om noen uker. Det gjør vi. Det blir bra. Kjør pent. Skal gjøre. Da har Silas og jeg gjort unna en kort kjøretur fra hytta til Mattis og opp til Røkland, tusla opp til Jabrufjell, hvor jeg er nå og pakker sekken og forbereder meg for de 4 neste ukene. Da skal jeg loffe rundt, starter allerede i morgen. Da tar en kompis og jeg turen fra Åslidalen, som ligger ved Børvastindene, og går hele veien hit til Jabrufjell. Så slipper jeg han, kommer en ny kompis for å oppleve Nord-Norge. Da kommer vi til å loffe litt rundt, kanskje litt sydover herifra, finne noen gode fjelltopper hvis været tillater, og bare nyte det å være i fjellet sammen. Og så tredje uka, jeg helt alene. Jeg skal kun gå den veien fjellstøvlene peker, hvor Silas har lyst til å gå. Bare kose meg maks, ha lavt stressnivå. Den fjerde uka så kan det være at det blir litt mer stress. Ikke på grunn av selskapet, men fordi han er såpass flink til å fiske. Da kommer nemlig Mattis, og da blir det jo alltid litt konkurranse. Da skal vi ta turen innom noen gode fiskevann, og så får vi se hvordan det går. Jeg skal gjøre mitt beste for å holde han på avstand. Uansett hvordan det går, det kommer til å bli en vanvittig kul sommer, og jeg gleder meg bare noe helt sinnssykt. Jeg møter Marius i Bodø, og vi får skyss til parkeringsplassen nederst i Åslidalen. Planen nå er å bruke god tid på å gå opp Åslidalen og komme oss østover til Saltfjellet, mellom alle fantastiske fossefall og heftige tinderekker. Og på slutten av den første dagen så finner vi ei strand ved Øvre Åslivannet, hvor vi slår leir for første gang på denne turen. Første gjorde var å slegge ut barktuppen for å sette opp, før jeg skulle sette opp teltet. Jeg rakk ikke å begynne å ta ut teltstengen en gang før den sitter. Det er ikke store fisk igjen, men noen sånne så får vi til panna i kveld. Ja, det er en god start. 5, 6, 7 til av den, så er vi der. Det er gjort før jeg får opp teltet. Ja, da har vi fylt opp gryta med 12 helt fine fisk, og med meg til å hjelpe meg å fylle gryta, så har jeg Marius. Jeg heter da Marius. Jobber som selvstendig IT-nerd. Tilbringer mesteparten av tiden foran en skjerm og stillesittende og sånne ting når jeg er på jobb, så prøver å være aktiv i fritiden. Da er jo da friluftsinteressen er en viktig del som jeg ikke bruker nok tid på. Interessen har vært der lenge, men det ble på en måte en ordentlig aktivitet på grunn av deg, fordi du har vært en inspirator, sånn sett. Så jeg har kjent deg nå i snart 30 år, og dermed så har det blitt noen turer sammen. Og det å være uerfaren på tur sammen med deg, det har hatt mye å si for det. Du er trygg, du er flink til å ta vare på andre på tur og lære bort ting underveis. Så jeg kan på en måte nå kan jeg kalle meg en friluftsmann selv om jeg bare er en amatør. Stort sett så har det vel vært bare korte turer, par overnattinger. Så denne turen her med en 7-dagers tur blir jo en helt annen type opplevelse for meg. Så gleder jeg meg stort til dette her lenge, og det ser jo ut som det skal bli ganske greit, gjør det ikke det? Neste formiddag så bryter vi leir og går videre oppover dalen. Vi er spente på dagens etappe, og har en mistanke om at deler av løypa vil bli veldig bratt. Men det er godt merket sti her, så det er begrenset hvor slitsomt det kan bli, tenker vi. Ja, Jan. I dag er det bursdagen din. Hvordan skal du feire 51-årsdagen da? Nei, skal vi se. Det var den bratteste bakken jeg kan finne, og så tar jeg med meg alt jeg klarer i sekken, pluss det Silas trenger,
Og så går jeg opp den bratteste bakken. Ja, perfekt feiring av bursdagen altså. Eller... Men der i Nordland, jeg storkoser meg. Hver svettedråpe er verdt det. Det er så utrolig fint i området her. Og vi skal enda høyere. Det er jo helt vanvittig flott natur her i denne delen av Nordland. Og vi blir gode og varme i de bratte stigningene her, men når vi endelig oppe, er forholdene perfekte, og det sjelden vi lar muligheten til et bad gå fra oss. Da nærmer vi oss slutten av dag 2. Klokka 8:30, det fortsatt lys, det t-skjortevær. Dessverre så nærmer vi oss også slutten av Åslidalen. Det har vært en helt fantastisk dal å gå. Aldri gått her før, men jeg skal tilbake igjen. Så fint med disse fjellkjedene på hver side. Og den fine elva i midten av dalen, bare avbrutt av noen små vann og kulper og glassklart vann. Og nå er det så varmt at vi til og med har badet her i dag. Hadde 2 timers pause litt nede i dalen her. Det er helt vanvittig fint. Ja, jeg helt enig, Jan. Det magisk, rett og slett. Og det å gå her, det ja, virkelig flott. Jeg glad, som du sa i sted, at vi ikke gikk hit i går, for da hadde vi kommet hit utslitt. I dag så har vi fått virkelig nyte hele dalen her gjennom hele dagen. Så rett og slett helt fantastisk bra. Ja, så flink ut! Ja, vi ferdig for i dag. Du har vært så flink. Dag 2 så slår vi leir ved Skarvatnet helt øverst i Åslidalen, og det vanskelig å beskrive lykken ved å våkne opp på et slikt sted etter en god nattsøvn. Den første kaffekoppen, når man bare kan åpne opp åpningen i teltet og kikke utover de tinderekkene og fjellvann, og bare nyte det å våkne sakte, det så deilig. Vi gikk jo fra Øvre Åslivann i går til Skarvatnet. Det ikke noe mer enn 5-6 kilometer. Men det jo da 450 meter i høydeforskjell. Så det ble litt oppover på oss. Ja, men hei gutten! Hei! Ja. God morgen. Ja, god morgen. Ja, du vil ha mer kos. Ja, jeg må jo presentere favorittturkompisen min nå. Det der, det var Silas. Han litt over 2 år. Vokser fortsatt. Blir ikke så mye større. Jeg har ikke gått noe særlig med kløv før. Så kløven veier jo under 2 kilo nå. En hopp har vært. Det er kanskje ikke så fryktelig mange som har hørt om den, men det en vokterhund. Mange synes det rart at jeg ikke skaffet meg husky eller en annen polarhund, men det var han her jeg ville ha. Så vi storkoser oss på tur sammen. Det ikke ofte det lukter så godt i teltet mitt som nå, altså. Baconlukta, den gjør seg på morgenen. Da begynner vi å nærme oss klare for avmarsj på dag 3. Så får vi se hvor langt vi kommer i dag da. Det det som litt deilig med disse turene her. Vi har ikke noen sånne faste dagsetapper, at vi må gå så langt. Så det måten å gjøre det på for vår del i hvert fall. Så passerer vi Lurfjellhytta. En flott hytte som eies og drives av Bodø og Gommein turistforening. Det veldig bra med sånne hytter på fjellet, og så
ikke minst som vi så tidligere i dag, når barnefamilier kan gå til og sånt. Vi går videre mot neste leir, som blir ved Kvernelvvatnet. I temmelig vekslende vær går vi deretter videre til Storoksvannet. Og her har jeg vært mange ganger tidligere, og vet det kan være godt fiske. Ja, litt formiddagsfiske i sola betaler seg, altså. Jeg hadde ikke sjans til å få fram kamera, for det tok en meter fra land. Ah, deilig! Lunsjen er redda. Og par sånne til oss er middagen redda også. Dette! Hva skjedde her da? Fikk du fisk? Jeg gjorde det. Bytta til sluk, og så var det to kast, og da kom den med en gang. Men du er ganske rutinert på fiske. Hvor lenge siden er du fisket før den turen her da? Det var med deg for 2 år siden, tenker jeg. En liten stund i Nordmarka. Og før det så... så tror jeg det var 12 med pappa. Ja, riktig. Dag 7, Storoksvannet. Nå pakkes det. Opprudd. Skal jo gå hele veien til Jabrufjell og så ned til Røkland. Det kommer til å bli en drøy marsj, men i andre enden så venter et gatekjøkken, og det er en god motivasjonsfaktor. Du kommer med en gang, du. Ja. Da er kløv blitt til en god opplevelse for hunden, vet du. Jeg ikke trenger å si noe engang, bare løfte på den, så kommer den loggrønne. Veier ca. 2 kilo nå. Men han skal synes det er gøy. Denne delen av turen nærmer seg allerede slutten, og vi lar Marius oppsummere sin opplevelse av denne uka. Ja, det er siste dagen. Det har vært en helt overlegent bra uke for meg. Aldri vært en hel uke ute i telt og på tur før, så det har vært en ny opplevelse. Jeg kjenner også at det har vært, selv om vi går over fjellet, vi har jo fulgt rødmerket løype, så det har vært veldig greit. Masse oppmerking, og det er trygt å gå på den måten. Men det å vite at jeg går med Jan, og at han tar navigasjon seriøst, og vi sjekker, og vi har en plan. Vi satt stort sett hver dag og laget en plan for neste dag. Noen ganger så holdt vi den planen, andre ganger så gjorde vi ikke det, fordi vi kom et sted hvor det rett og slett bare var for fint til å gå videre, og da tenker vi, vet du hva, vi endrer planene, vi tar leir her, og så koser vi oss. Så det å kunne da både ta ting på sparket, men likevel ha planer og legge en rute, synes jeg også har vært veldig lærerikt og fint. Hvis du har lyst til å dra på tur, men vegrer deg litt, fordi du synes at det kan være skummelt å stikke av gårde mer enn en kilometer fra parkeringsplassen og så videre, så kanskje du har en person i kompisgjengen eller et eller annet som er erfaren, spør om å bli med på tur. Eller hvis du ikke har noen, så er det andre måter å komme seg ut på tur med en guide eller noen som er trygge å ha med. Det hjelper mye, for etter hvert så klarer du deg så godt selv. Hvis du er i tvil, kom deg ut på tur. Hvis ikke, kom deg ut på tur. Torsdag 20. juli, da skal Øystein og jeg starte på vår lille tur. Da tenker jeg vi går rett sørover fra Jabru og opp Kvasteinheia og finner noe vann der og legger oss til. Så tar vi kanskje turen etter hvert innom Hessejompvann og går en liten runde. Turen blir til mens vi går. Jeg kjenner at 27 kilo på denne gamle kroppen, det kommer jeg til å merke. Så jeg gruer meg, men det blir bra. Vi kommer oss raskt inn i fjellområdene lenger sør, og selv om det er kupert, så er terrenget såpass lettgått at Øystein har ingen problemer med vekta på sekken. Når vi slår leir ut på ettermiddagen, gjelder det å få marken uti, slik at vi kan sikre middagen. Sånn, da har jeg fått marklysa tredd på, og storørreten her, den bare venter på å få den servert. Som en god villmarking så er Silas veldig ivrig på å hjelpe til med fiskingen, men av en eller annen uforklarlig grunn så blir det ikke noe fisk på oss i denne omgang. Vi rusler videre på kryss og tvers et par dager,
uten at vi treffer hverken på vær eller fiske, og da er det en god plan å bevege seg nordvestover mot kjente og kjære områder. Da hadde vi en liten pitstopp ved Haråndkjønna før vi har tuslet ned nå til fantastiske Kvitbergvannet med en sydensandstrand her borte. Det kunne vært fint å ligge der hvis man liker å tygge sand og sånne ting. Det gjør ikke vi. Vi skal ha litt kjøttfull fisk uten sandkorn. Så nå er det bare å få opp teltene, og så er det ute og skaffe middagen. Kult! Øystein bare kaster uti, og så der sitter det fisk ute. Bra! Det er røye! Det er kjempefin røye! Det var fin røye da. Ja, fin røye. Catch and release. Planlagt sånn. Litt krevende morgen nå. Ja, slitsomt. Hva har du lager til frokost til oss nå? Lapper. Bestemors oppskrift. Hardt tilstrebet. Ja, det er så digg nå. Noen kopper kaffe. Kom ut, og så driver Øystein og lager lapper med honning. Jeg får ikke noe bedre frokost enn det, vet du. Det er nesten som vi bør driste oss til et bad etterpå, for jeg kjenner at jeg i hvert fall sliter litt med å være i mitt eget selskap med mine egne armhuler. Det kan være greit å ta en liten dukkert i vannet nå. Det blir et forfriskende bad, og så er det bare å begynne på returen. Underveis så tar vi oss tid til en liten oppdagelsesferd. Mange steder forsvinner elva helt eller delvis under jorda, derav navnet Jarbru, som går igjen flere steder. Det som er litt gøy her oppe i Nord-Norge, det er at det er så mange sånne småhuler rundt omkring, som man kan gå gjennom. Og så er det liksom masse vann og digg og bare... Plutselig er man ute i en åpen himmel igjen. Da er de to første ukene over. Det har vært en fryd å ha med både Marius og Øystein. Marius hadde vi jo en etappe hvor vi gikk fra A til B. Øystein så har vi tatt en runde. Det som har vært veldig bra er jo at vi har fått alt av vær. Vi har fått bra fiske, vi har fått dårlig fiske. Men vi har vært flinke til å ikke gå for langt, ikke slite oss ut. For det er viktig når man er her at man har overskudd til å se seg rundt og nyte naturen. Fordi... det er mer å se på her også enn skotupasiene på stien eller innsiden av teltet. Og det å ha det overskuddet og tida, ikke minst, til å bare gå rundt og være og nyte, det er det som gjør at man får masse energi og er på en helt annen planet når man kommer hjem. Og da har jeg to uker igjen, ja. Hva skal jeg fylle dem med? Det blir en uke sammen med Silas bare, og så blir det en uke med Mattis og Leo. Så får vi se hva jeg skal finne på den uka som kommer nå. Ja, det gjenstår å se hva det blir. Det finner vi ut av. Da har Jan vært på tur et par uker allerede. Og endelig så er det vår tur. Anne-Beth, jeg og Leo, vi skal gå en uke i Børgefjell. Når vi er ferdige med det, så må Anne-Beth dra sørover, mens Leo og jeg, vi tar toget noen timer nordover, og så skal vi gå den siste drøye uka sammen med Jan og Silas i Saltfjellet. Dette gleder vi oss voldsomt til.